Jeg har et spørsmål til deg. Jesus, betyr han noe for deg? Jeg håper du allerede har svart ja, og kjent deg djupt i hjertet ditt at Jesus, det er en person som betyr alt for deg. Men kanskje du allerede har rukket og tenkt at Jesus, han er et navn for meg som jeg har hørt om. Du har en eller annen mening om han, eller du har kjøpt andres mening om han. Men du, Jesus, han er det beste som kan hende deg i ditt liv. Og derfor så håper jeg at du kan oppdage hvem Jesus er. Han betyr ganske mye. Du har kanskje skrevet en dato i dag, eller et årstall. Tenk at Jesus kom inn i denne verden og snudde opp ned på hele historien. Og vi snakker om før Kristus, og vi snakker om etter Kristus. Og det er ganske betydningsfullt. Han har snudd opp ned på hele historien. Men det er ikke det aller viktigste likevel. For det viktigste med Jesus, det er at han har gjort noe veldig viktig for deg og for meg. Han ble født i Betlehem. Han levde et fullkomment liv. Og det livet levde han på grunn av at jeg og du, vi makter ikke å leve et fullkomment liv. Vi lever et liv i synd, i fall og i nederlag. Det er kanskje ikke så populært å snakke om synd i vår tid, men likevel, synd, det er vårt største problem. Dette kom Jesus for å gjøre noe med. Han levde det livet som jeg og du ikke makta å leve, og i tillegg så gikk han en tung vei helt til Golgata kors for å betale for den synden som jeg og du gjør. Det er ikke sikkert at du som lytter nå er så opptatt av synd. Kanskje du sjelden tenker på det. Men det kan hende at du har gjort noe som førte til at du fikk vond samvittighet, og du kjente med en gang at du gjorde noe vondt, enten imot deg selv eller imot andre. Det handler om din synd, og det forteller deg at synd, det er ikke noe godt i livet vårt. Men det mest alvorlige med synden i livet vårt, det er at den stenger oss ut ifra Gud og står i veien for livskontakten med han. Men dette er det Jesus har gjort noe med. Han har altså betalt synden vår. Så når jeg og du går til Jesus med den og ber om tilgivelse, så får vi tilgivelse. Ikke for at jeg og du er snill og god og gjør det så godt vi kan, men på grunn av det verket som han gjorde på Golgata. For når Jesus døde for oss, så sa han noe før han døde. Han sa tre viktige ord. Det er fullbrakt. Hva betyr Jesus for deg? Jeg er veldig glad for at jeg skal få vitne for deg og si at for meg betyr Jesus at han er min frelser. Jeg har fått bruk for han. Jeg har innsett at Jesus er den personen som jeg trenger for å komme til himmelen, ja. Men jeg trenger han hver dag. Og jeg er så takknemlig for jeg får rekne med Jesus som min beste venn. Og så kan det hende at du tenker, ja, greit da at Jesus er noe for deg, men jeg klarer meg godt uten han. Og dessverre så er det mange mennesker som tenker sånn. Og da blir det slik som en sa, kristendom kan sammenlignes med en katedral med fine glassmaleri. Hvordan får du se fargene, mønsteret i glassmaleriet? Er det ved å passere på utsida der det kanskje er litt grått, der det kanskje er støvete, der du ikke ser hverken farge eller mønster? Nei, du må inn i katedralen. Da får du se fargene. Da får du se mønsteret i glassmaleriet. Og slik er det også med dette som har med Jesus å gjøre. Du må komme inn i kontakt med han. Og når vi leser i Bibelen vår, Johannes 1, da leser vi om når Jesus var her på jord, og så var det noen som fikk treffpunkt med Jesus. Og en av dem var en kar som het Andreas. Og han ble så begeistret for Jesus at han sprang til broren sin, som heter Peter, og så sa han, vi har funnet Jesus.
Peter ble jo en av Jesus sine mest kjente læresveiner og disipler, og fikk bety veldig masse for mange. Tenk at det startet med en bror som ble kjent med Jesus, og så fikk du denne dominoeffekten. Og like etterpå så leser vi om en som heter Philip. Han møtte også Jesus. Og han går til en kar som heter Nathanael, og så er han så begeistret for det han opplevde med Jesus. At han forteller dette til Nathanael, men han var skeptisk. Skikkelig skeptisk. Men da får han høre en veldig flott innbydelse på tre ord, som står i Johannes evangelium, kapittel 1, og vers 47. Der står det tre ord. Kom og se. Jeg begynte med et spørsmål her. Betyr Jesus noe for deg? Hvis du svarer nei på det spørsmålet, så har jeg lyst til å invitere deg inn til Jesus med å si, kom og se. Kom på innsida av katedralen. Leta fram din bibel. Les Johannes evangelium kapittel 1. Og fortsett etterpå der igjen. Men les om mennesket som møtte Jesus. Og oppdaga Jesus er det beste som kan hende oss. Og de som møtte han her, Johannes 1, de ble ikke skuffet. Det ble et livslangt følge. Det ble et spennende liv. De fikk lov å oppleve Jesus i sin hverdag, i sitt liv, på de store høyder, de dype daler. Jesus var der for deg, og han vil være der for deg. Vi prekast.